poenget med leken er at de som står her, de skal prøve å komme seg frem til veggen uten at Eivind ser det. Så Eivind skal stå med ryggen til, hvis han snur seg nå, så han ser at jeg går, da må jeg gå helt tilbake til streken. Men for å mikse opp disse lekene litt, så kan dere da ha at det bare er lov å gå baklengs. Eller at man bare har lov til å hinke.